Vi skal lage laksesandwich med posjert egg og hollandaisesaus. Til denne retten så trenger du laks, godt brød, egg og eggeplommer, smør, sjalottløk, salat, rucola og crispy salat, avokado. Vi begynner med å klekke egg til posjering. Og da har jeg på litt eddik, sånn at de skal bli fin i kjelen. Koke opp vann, har hatt litt eddik i vannet også, og trekke det av sånn at det blir perfekt temperatur. Ha en liten sving i vannet, ikke for mye, for da slynger du plommen ut av eggehviten. Cirka 4 minutter tar det. Hviten skal være kokt, men eggeplommen skal være rå. Ha på litt salt og litt olivenolje. Så har jeg kokt opp en reduksjon og har opp i eggeplommer. Og da liker jeg å røre plommene helt til det blir en litt tjukk masse før vi skal spe med smør. Spe forsiktig litt og litt så den ikke sprekker. Og ha den tilbake på varmen hvis den blir for kald. Smak det med salt. Sett eggene og sausen lun mens du gjør resten. Så begynner vi med å kutte laks. Jeg liker å legge den litt sånn bortover, så blir det enkelt å kutte. Så har vi det i skåla med sjalottløk, kuttet i ringer, gressløk, litt olivenolje og salt. Smak det med så mye salt du vil, men bland underveis. Når du synes den er god, så setter du den til sides mens vi lager det. Kutt avokado i skiver. Og fin inne. Så har vi på litt lime, sånn at den ikke skal bli brun. Og fordi det er godt. Kutte en god skive med brød. Her kan du gjøre som du vil, men jeg har valgt et skikkelig fint grovbrød. Smør på med godt med smør, og vi kokkene bruker skje når vi smører smør. Skal vi ha salat på? Her var crispy salat og rucola. Her kan du nå bruke det du har lyst på. Legger vi på avokado. Pass på at den ligger fin. Så tartaren. Det posjerte egget. Skal vi ha på hollandaisesaus. Og det er fint når den henger sånn på egget som den gjør her. Toppe med litt kasje. En god og enkel lunsj som imponerer litt ekstra.